Ich höre nur. Naja, mal bei der Ace machen. Also die hätte noch mal eine Kiste. Jag lossar ner den klockan, men ja, det har jag. Men ska man se, någon som har... Ja, nå kommer det till att ta för en jente. Känner du lite små för det var frågan? Jag är så ond för mina. Ja, okej. Okay. Det är ganska bra kontrast i det färgen som jag ska säga. Ja, det är så lätt. Nej. Men jag märker att jag är vant till liksom, det. Det är inte här jag ska spela på. Så att det sitter inte lika grejt när jag spelar på den här på. Så det är faktiskt en liten fördel att ha hemma på den i bägge. Ja, hemma på den. Thank you.
Ja, det var ett par som gick igång så här nere. Det är inte något problem för en utkost när jag ska spela. Nej, nej, nej. Det var det jag tänkte. Det är helt galet. Jag tycker att du är det. Yeah.
Ja, ja, helt klart så lenge jeg kan. Akkurat så det gikk, ja, ja. Problem, liksom. Det var det eneste, kanskje. Utrolig med to venner der. Wow! Jeg skal gjerne få det. Hvor stor favoritt var det? Det får vi jo se i Eske. Ja, det er det. Ja, jeg er litt bekymret. Kanskje jeg er ikke mer.
ta den. Så. Ja, selvfølgelig, du hadde etablert, jeg hadde ikke etablert Prime min, så kan jeg gamble litt mye. Planen. Ja, det er ikke. Han har ikke gjort meg så bra. Jeg har ikke noe spørsmål. Hva er det?
ikke. Stolpe der nå. Ja, hva kan du si? Ja, det er bra!
ta meg tur ned da. Finne noe annet enn festen. Nei, det blir ikke... Nei, men da må man være skjerpa, så må man spille det. Du får jo legge det alt i Danmark. Og Göteborg. Jo, men da ryker jeg jo med en gang. Det er jo hemmelig. Jo, det var jo dobbelt. Det var kanskje litt tidlig, altså. Å, jeg får greie å ta. Ja, jo da, jeg tror det her. Jeg har plasset bare 20 forskjell. Men det er klart at du fortsatt er skjøtt. Det er klart, da hadde du plutselig vært i... Men jeg satt her og lurte på om jeg skulle ha rekuba. Hva sa du? Thank you.
Det nærmer ettertanke, nei. Altså, han som går for gamen som er selv, han...
Vi kan lære jo lenge å vente da. Skal vi spille litt for det? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg skal bare sitte og slappe av. Sorry. Nei, det ikke noe. Men han...
praten og får en snakke til å være. Ellers har vi stille hele tiden. Ja, sånn det. Jeg tror du vet bare, du det på. Ja, ja. Hadde du allerede? Ja, ja. Ja, ja.
det synes jeg. Ja, jeg synes også det var mye, men det klarte jeg var alltid. Det er litt artig når du flytter der, for det ser du flytter først enen og lurer på om du klarer en der situasjon, så er enen den første du skal flytte. Du skal slå med enen, og så skal du finne femmen faktisk etter. Ja, ja, men jeg måtte jo tenke på... Men du, den der du hadde på, bare strukturelt på når du står her med... Ja, jeg flytter inn på femmen, og sen på firmen. Ja, da skal du alt... Det som du selv har lært meg, det her. Ja, firmen er viktig, ja. Men du...